Nå har jeg vasket bilen. Vi har vasket over 30 stykk på Circle K, så veldig gøy. Det er utrolig mye godhet som er ute og går på denne dagen her. Alt fra bedrifter til privatpersoner og ja, i det hele tatt de som tar imot gratis bilvask. Litt sånn overraskende, veldig takknemlig det gjør. Og så er det gøy å gjøre noe snilt mot andre uten å forvente noe tilbake igjen. Det er veldig moro. Så nå, etter en god lang dag, så slenger vi beina på bordet og er takknemlig for all godheten i Lyngdal.